Velkommen til modul 8, webpublisering. I denne modulen skal vi se på ulike måter å publisere tekst, lyd, bilder på internett. Vi er knyttet opp mot fire forskjellige oppgaver i denne modulen. La oss gå gjennom de. Første oppgave, det er HTML-kode. Noen kan kanskje bli redd ved første øyeblikk at vi skal lære å lage websider med HTML-kode. Men ikke vær redd, vi skal lære helt basic, helt grunnleggende kunnskap om HTML. Og vi skal ikke først og fremst lære HTML for å kunne programmere hele websider, men mer å vite hvordan dette programmeringsspråket som er bakgrunnen for alle verdens websider, er bygd opp. Og spesielt det med at man skal kunne ta korte HTML-snutter og integrere dem i andre verktøy, som for eksempel WordPress, som vi har i oppgave 2. Oppgave 2 må du ikke nødvendigvis løse i WordPress, men vi tror at WordPress er det beste verktøyet for å lage en klasseavis. Du står selvfølgelig fritt å velge et annet verktøy hvis du oppfyller kriteriene i oppgavene. Mange kjenner WordPress som et bloggverktøy. Vi skal bruke det mer som et vanlig websidepubliseringsverktøy. Oppgave 3, så skal vi bruke en veldig spennende ny programvare fra Microsoft som heter Sway. Sway er en enkel måte for elever å publisere noe på internett med et veldig alright design. Og det er ikke nødvendigvis sånn lineært fra topp til bunn, som vi er gjerne vane med på websider, men også muligheten til å bla seg videre, for eksempel med en iPad. Og resultatet man lager i Sway kan på mange måter ofte ligne på en e-bok. Og det er også en veldig god designutformingsmal som hjelper deg å lage et godt design i Sway. Til slutt så skal du stifte bekjentskap med mikrobloggtjenesten Twitter. Det skal du gjøre fordi at på Twitter så er det ofte sånn at man kan følge folk innenfor det samme fagområdet som man underviser i selv, og få faglig input fra andre kollegaer. Det er alltid en utfordring med Twitter, for man må ha en del venner før man faktisk ser nødvendigheten av det. Og vi ønsker, i hvert fall i denne oppgaven, at du skal ha opprettet en Twitter-konto og sendt din første tweet. Lykke til med webpubliseringen i modul 8!